som om alt kan gå gærlig og noe strakser. Alvorlig mine, må redde seg selv og verden. Håper å finne et håp i tide. Plasten forsvinner aldri, bare deles opp i små partikler som etter hvert feminiserer oss. Ser ikke nødvendigvis lyst ut. Noen sier at sett fra jordas perspektiv er vi et virus. Hva skal man si om det? Og er det satellitteknologien som fucker med biene? Et eller annet der er ikke sikkert vi forstår det, men hvis biene går, har vi noen får igjen. Liten tvil om at vi pusher, eliten saboterer framskritt mens vi spiser opp ressursene. Det føles så feil, det føles så riktig, og føler at det er viktig, men hvem vet? Det må jo være mer. Kan det virkelig være at det her er det? Kan det? Kan det virkelig være at det her er det? Hvorfor spør dere ikke om dere blir lurt? Hvorfor leiter dere ikke til veien ut? Kan det virkelig være at det her er det? Det føles så halvdårlig, alt for corny til å skulle tas alvorlig. Som om alt bare er et latterlig spill, og han som skrev koden hadde tatt seg noen pils. De sier lev hver dag som om det var din siste, men hvem har sagt liv er noe vi har å miste? Å være er ikke nødvendigvis noe du slutter med. Hva med å leve som om vi har en evighet å rytte med? Og hva skjer med at folk på DMT-trip snakker om å komme til et sted med bedre grafikk? Åssen skal vi kunne chille? Hvorfor snakker vi aldri om at det må gå an å runde spillet? Hva er det egentlig vi jager? Hvis vi ikke veit, hvorfor har vi det så travelt? De sier lykken er å bare akseptere og være bevisst. Men jeg har en stemme som sier, hva er det her for noe piss? Det må jo være mer. Kan det virkelig være at det her er det? Kan det? Kan det virkelig være at det her er det? Hvorfor spør dere ikke om dere blir? Her er det. Så sitter jeg her og føler meg tråkka på. Funny å observere følelsene som oppstår nå. Du gjør deg takk av alltid hensyn. Egoet mitt heller på bensin. Det uangripelige rakner litt i søvn. Stresshormoner i blodstrømmen. Såra, søker avstand, begrenser kjærligheten. Svak mann, ganske langt fra det jeg ønsker. Ønsker bare å akseptere, men går og pønsker. Er ikke vits i å bli kald eller bitter. Jeg veit jeg har følt meg bra på falske premisser. For et bullshit-system som er implementert. Selvmedlidenhet, offermentalitet. Egoet mitt roper du er for god for det her. Hjertet hvisker finn ro i deg sjæl. Det må jo være mer. Kan det virkelig være at det her er det? Kan det virkelig være at det her er det? Hvorfor spør dere ikke om dere blir lurt? Hvorfor leiter dere ikke til veien ut? Kan det virkelig være at det her er det?